这出去，那出去。Først, vet du. Ja, må ha paten først. Må ha den først på, vet du, ikke sant? Ja. Målings, da. Åh, hva for bursdag, kake? Åh, så godt! Åh, så godt! Åh! Paten på snurvet, Pernille. Paten på snurvet. Oi, oi, så flott. Nei, sitt. Oh, så godt. Helle! Åh, datt!